Ja da. Jeg tror noen har funnet og tatt det, jeg. Jeg mistet et kamera før. Det kan jo ha vært i 8 minutter. Så borte. Jeg satte det med en sånn klype her, vet du. Så. Og det er ikke noe sånn der høstfåt elg ute i skogen her. Det er bare pusten min du hører. Så er det bare å roe ned. Thank you.
er bra han kjører litt sakta til å hente ut de gamle folk, sier jeg.